Velkommen til årets utgave av Sjøen for alle, hvor du i år kan finne over 350 forskjellige båttyper. Vi skal se nærmere på noen av nyhetene som du kan treffe hvis du tar en tur på sjøen denne sommeren. Det da Nobles 660 vi står siden av her nå, som en daycruiser på 22 fot. Så helt ny. Hva det som helt nytt? Nei, det jo en helt ny daycruiser med mange smarte løsninger oppi. En båt med dyp V-bånd og gode sjøegenskaper. Her har vi for første gang laget en daycruiser med rundsittegruppa her, som gjør at båten blir veldig sosial. Du kan legge ned bordet så det blir solseng. Smarte ting med fendere bak her. Det har vi også på andre siden her. Vi har vippefunksjon på passasjersiden. Ja, så du kan få solteg litt. Ja, ja. Og vi kan også vippe den opp sånn, som gjør at det blir komfortabelt å ligge her. Jeg står her sammen med Stefan, og foran den helt splitter nye uteren. Hva kan du si kort om dette? Dette her jo en virkelig imponerende kjærgårdskip fra uteren. En av de få som har faktisk mulighet til å sove på en sikkerlig måte. Med toalett og selvfølgelig alle andre fasiliteter som bor og solseng, kjøleskuff, fin kalesje eller sprayhud, vannsidekjøring, fullrigget båt. Jeg synes jo personlig at det et dyrt lektøy, men det synes selvsagt ikke du. Hva kan du fortelle om denne toppmodellen? Nei, selvfølgelig ikke. Er ikke dette dyrt for å ha på sjøen med 300 hester. Det nye skråget som da bredda ut, blitt enda lettere. Og med alle de mulighetene som du har nå, så jo dette en kjøretøy for de gode dagene på sjøen. Og så det altså alt mulig omtrent utstyr og løsninger på dette her? Ja, det det. Vannskistav, nå kan du ha med deg bensinkanne, du kan ha med deg kjøleboks, sånn at du kan ha en hel dag på sjøen. Ja, da har vi beveget oss over i high-end-sortimentet når det gjelder fritidsbåter. Marius, hva står vi foran her? Her står vi foran en Chriscraft 27 Capri, som en 27-fots elegant dagbåt med stor V8-er og masse deilig uteplass. Ja. Hva får jeg da for, skal vi si, en drøy halvannen million? Du får noe som lekkert, noe som tungt, solid, godt bygget. Egner seg best en solskinnsdag. Ja, da har jeg tatt oppstilling nesten under det som må være en av de største båtene her på Sjøen for alle i år. En italiener, en hvit italiener, en Azimut Magliano 43. Ja, Erik Liland, da har vi tatt plass i det jeg vil si, og jeg tror ikke du protesterer, en ordentlig guttebåt. Det en ordentlig guttebåt, og en vanvittig bra båt i sjøen. Går bra. Med denne motorpakken som er 2x400 Mercury, så får du 70 knop, så det flytter seg fort. Litt som med klæren. Du får den der følelsen. Det flytter seg fort, og det slår meg at det nok en båt da, som du sier fra først etter at du har kjøpt den. Ja, ofte så det sånn at de mannfolkene, som jeg sier, de kjøper, og så forteller de etterpå til kona at de har kjøpt en ny båt. Men du har ikke tvil om at kona også blir fornøyd til slutt? Det tror jeg, for det en vanvittig bra sjøbåt. Det jo det de ofte at de båten skal være bra i sjøen. Som du skjønner, du får det meste av det du måtte ønske deg her på da Sjøen for alle. Stikk en tur innom da, og så ses vi på sjøen til sommeren.